Nå skal jo fair play også gjelde i språkbruken. Midt under intervjuet med NRK får Tor Hogne Aarøy en telefon han bare må svare på. Anton Jannan er i andre enden av røyret. Han vil skvære opp etter gårsdagens bitepisode i Ålesund. We both apologized to each other about what happened yesterday. I think it wasn't, you know, we didn't show exhibition to the, you know, the fair play. So we both agreed that we have to put this behind us. I går hevda Tor Hogne Aarøy at Annan beit han flere ganger, blant annet i brystet i kampen mot Rosenborg. Men etter dagens trening var det tid for oppklaring. No, I didn't bite him, but his shirt was in my mouth, but I didn't bite the flesh. Annan hevder på sin side at Aarøy kom med rasistisk utsegner, som å kalle han for en idiot og jævla afrikaner. He said to me I'm an African idiot and stuff like that. He was insulting me. Men jeg anser det å si det som man ser den jævla svenske, og jeg tror ikke noen svensker vil si at det er rasistisk. Jeg har både trent og spilt sammen med mange mørkhudede spillere. Jeg vet at de er veldig raske å bruke ordet rasisme til å forsvare seg når de blir trua eller når de har gjort noe dumt sjøl. Og det opplever jeg samme på nytt at nå. I Rosenborg mislikte de Annans oppførsel under kampen, men klubben vil likevel ikke straffe den hissige 23-åringen. Ja, han har en kort stubin som mange andre fotballspillere som vi jobber med. Han er en fantastisk duktig spillere, men han har litt kort stubin ibland, og det jobber vi på, han og jeg, veldig mye. Men i dag var det først og fremst tid for forsoning. Jeg tror ikke vi vil gå inn på hva som blir sagt der, men ja, vi bestemmer oss for å legge saken død.